Da skal jeg løse oppgave 1B fra R1-eksamen våren 2010. Oppgave 1B er også delt i to deler, og her har vi da gitt en polynomfunksjon som er x i 3 minus 4x i 2 minus 4x pluss 16. Så skal vi i deloppgave 1 regne ut p av 2 og bruke polynomdivisjon til å faktorisere uttrykket i førstegradsfaktorer, og så skal vi løse ulikheten p av x mindre enn eller lik 0. Da begynner vi med å skulle regne ut p av 2. Her har jeg funksjonsuttrykket p av x. Og da når jeg skal finne p av 2, så bytter jeg bare ut x med 2, så jeg får 2 i 3 minus 4 ganger 2 i 2 minus 4 ganger 2 pluss 16. Dette er da lik 8 minus 16 minus 8 pluss 16, og vi ser at dette er lik 0. Så da har vi løst denne, og vi må ha to streker under svaret, siden oppgaven ber om at vi skal løse p av 2. Så står det at vi skal bruke polynomdivisjon til å faktorisere uttrykket p av x i førstegradsfaktorer. Og da må vi bruke nullpunktsetningen, og da vet vi at siden p av 2 er lik 0, så er polynomet p av x delelig med x minus 2. Da har jeg satt inn selve polynomet her. Dette er det da at jeg skal dele med x minus 2 ved hjelp av polynomdivisjon. Da begynner vi med det første leddet, x i tredje, deler med første leddet i denne faktoren her borte, x i tredje delt på x, da får vi x i andre. Da ganger vi dette leddet inn med hele faktoren, hele parentesen, og setter inn under her. Så da får vi x i tredje, og så får vi minus 2x i annen. Minus 2x i annen. Hvis jeg da trekker sammen, så x i tredje minus x i tredje er jo ingenting. Så på det neste, minus 4x i annen minus minus 2x i annen, så da har jeg minus 2x i annen. Så trekker jeg ned det neste leddet, altså minus 4x. Da tar jeg første leddet i den faktoren som står her, da, minus 2x i annen, og deler på x. Da får jeg minus 2x, tilsvarende som i sted. Minus 2x ganger x er minus 2x i annen. Minus 2x ganger minus 2 er pluss 4x. Tilsvarende igjen. Minus 2x i annen minus 2x i annen forsvinner. Så får vi minus 4x minus pluss 4x, så blir minus minus. Minus 4 minus 4x, så vi får minus 8x. Trekker ned det siste leddet, pluss 16. Minus 8x delt på x er minus 8. Ganger vi den tilbake, så får vi minus 8x pluss 16. Og da ser vi at vi får 0 i rest. Og det visste vi at vi ville få, fordi at p av 2 var 0. Derfor er dette polynomet delelig med x minus 2. Da har vi gjennomført polynomdivisjonen, men det står at vi skal faktorisere uttrykk i førstegradsfaktorer. Vi har en førstegradsfaktor i x minus 2, men når vi har brukt polynomdivisjon, så har vi fått ut x i annen minus 2x minus 8, som er annengradsfaktor. Det betyr at vi må faktorisere dette uttrykket her. Dette betyr altså at vi skal faktorisere x i annen minus 2x minus 8. Her går det an å bruke ABC-formelen, eller for de av dere som kan bruke kvadratmetoden, så bruker dere den. Jeg viser her med ABC-formel at x er lik minus minus 2 pluss minus roten av minus 2 oppe i annen
minus 4 gange 1 gange minus 8. Deler på 2 gange 1. Minus minus 2 er pluss 2. Pluss minus roten av 4. Så har vi minus 4 gange minus 8. 4 gange 8 er 32, og minus og minus er pluss, så vi får pluss 32 delt på 2. Og da ser vi at vi får 36 under rottegnet. Så dermed får vi her 2 pluss minus roten av 6, halve. Og hvis vi da tar først den med pluss, så blir den 2 pluss 6, som er 8 delt på 2, som er 4. Og den andre løsningen, 2 minus 6 minus 4 delt på 2, blir minus 2. Når vi da skal skrive dette ut i førstegradsfaktorer, så har vi altså at vårt tredjegradspolynom, x i tredje minus 4x, i annen minus 4x pluss 16 kan skrives som et produkt av faktorene x minus 2, x minus 4 og x minus minus 2, som er pluss 2. Og da er det to streker under svaret her. Oppgave 1b2 sier at vi skal løse ulikheten p av x mindre enn lik 0. Da har vi i oppgave 1b1 funnet at p av x kan skrives som et produkt av x minus 2, x minus 4 og x pluss 2. Da har vi altså våre lineære faktorer, våre førstegradsfaktorer, og disse kan vi da sette inn i et fortegnskjema. Den ene faktoren jeg har er altså x minus 2, som har en grense på 2. Den starter negativ, blir så positiv og har et merke på 0. Så har vi x minus 4. Og den siste vi har var x pluss 2, med en grense da på minus 2. Da kan vi sette dette inn her. Og så er det at vi skal angi løsningsmengden, og vi skal ha det hvor tid er p av x mindre enn lik 0. Det er altså i området her, mindre enn eller lik minus 2, og så er det fra og med 2 til og med 4. Når vi da skal angi denne løsningsmengden, så skriver vi at L er element i, så skal vi ha helt ned mot uendelig, ned, og så skulle vi ha til og med minus 2, så da må vi ha denne parentesen, minus 2. Og så skulle vi ha fra og med 2 til og med 4, altså fra og med 2 til og med 4. Og da har vi løsningsmengden vår, og vi har to streker under svaret. Da har vi løst oppgave 1b fra våren 2010.